men det alltid spesielt når det en kamp om seriegullet, og det har vi vært med på noen av dem før, og da kribler det litt ekstra. Det som viktig for guttene våre, det at de mest oppmerksom på det de skal gjøre selv, og konsentrere oss om den kampen her, og ikke bry oss så mye om andre kamper. Sist gang dere tappte for Lyn I serien, så var du 7 år, tror jeg. Har du god følelse I dag? Jeg bryr meg så voldsomt mye om statistikk, men det sånn at det påvirker spillere som skal ut på der? Den type statistikk, det kan ha betydning, men ellers det mer som kuriøst. Men jeg tror vi vet hva vi går til, og vi får se hva vi lager av I dag. Har du gullfølelsen? Jeg har ikke en sånn emosjonell tilnærming til den kampen. Jeg prøver å bruke hodet mest mulig og se hva vi kan gjøre riktig. Nå har vi gjort unna forberedelsene på spillemøtet, og da har vi stimulert alt det emosjonelle, og så skal vi koble inn hjernen. Lykke til! Takk. Ja, hallo, jeg her, vet du. Det jeg. Ja, jeg snakker jeg, og der Daniel Bråten. Daniel Bråten og Roar Strand skyter. Klareres av Lyn, Øyvind Storflor med ballen. Fredrik Vinsnes. Lang ball inn I Lyns 16 meter. Klareres ut til utspill fra Aldi Al-Habsi. By Riese, en sjansefull for slutt på omgangen, hektisk. Hvordan var det? Nei, vi trykker og trykker her nå. Vi får mer og mer tak, og
Det är klart att vi må inte låta oss stressa av att det står 1-0 på Ullevål. Vi må bara fortsätta att spela våra spel och visst vi först får rätt så kan vi få två här så mål på men jag syns vi har brukt lång tid för vi har fått ordentlig framdrift på det här. Det går för sent. Vi brukar för många touch och Lyn drar sig helt tillbaka och spelar taktiskt smart. För det är lite frustrerande tänker jag att se på det som sker akkurat nu. Jo men det är en del av det att vara fotbollstränare och fotbollslag det så här må vi det är duktigheten som vill avgöra det här. Lycka till Ola. Den observanger ser vill väl skönna vem det är som har skorat mål här. Vi ser bilden av Daniel Bråten. Här kommer målet. Bollen in föran lynmålet. Daniel Bråten knallar till från 5 meter. Dyttar den in och det är alltså 1-0 till Rosenborg på Lerkendal. Fördel Trøndelag i kampen om seriegullet. Ja da, jeg hører deg. Ok, rapport. Ja. Ok. Trøndelag går av hengslene. Jubelen står I taket på Lerkendal, og det denne mannen, Frode Jonsen, vi kan takke for det. En kjempeheading. Her ser vi den, Frode Jonsen heter ballen rett I goal. Rosenborg opp I 2-0 mot Lyn, og nå må det skje ting på Ullevål. Det ville jeg ikke vært for sikker på. Se på denne mannen, Jan Derek Sørensen. Her ser vi hva som skjer. Ballen inn I Rosenborg 16 meter. Jan Derek kliner til, og det står 2-1 på Lerkendal. Lyn altså redusert.
69 minutter spilt på Lerkendal. Og det igjen litt mer fordel Trøndelag. Og det Frode Johnsen som mannen igjen. Får to sjanser, bruker den andre. Alian Hapsi får en hand på ballen, men klarer ikke å stoppe skuddet. Rosenborg opp i 3-1, og gjett om det stemning på Lerkendal. Hvis dette tipper Rosenborgs vei, det liten tvil om hvem som blir helt i dag. Se på Frode Johnsen! Frode Johnsen gir Rosenborg 4-1 og tipper nok en gang seriegullet mot Midt-Norge. Jeg vet ikke om noen kan høre oss her, for stemningen helt sinnssyk på Lerkendal, og det kan dere vel se.
Nei, vent, da får vi Frode Jonsen. Det teiper, ikke sant? Gi meg beskjed så fort du klar. Ok, vi kommer live inn så fort jeg ferdig der. Gratulerer! Takk for det! Det var bra, altså. Det var fantastisk, vet du. Forferdelig å se de gå til 3-0. Dårlig tid, dårlig tid. Dette en matchvinner I en seriefinale vi kommer til å huske resten av livet, Frode Jonsen. 3 mål! Ja, garantert. Det jo en fantastisk fotballkamp. Vi spiller her utrolig bra I andre omgang. Første omgang litt mer knotete forover, men vi vinner fortjent faktisk 4-1, så det var utrolig deilig. Hvordan var det å være ute på her I dag? Var det like spennende for dere som for oss som så på? Ja, absolutt. Det var jo dramatikk hele veien. Ålringa gikk jo opp til 3-0 på slutten der, og da så jeg på klokka, det var 5 minutter igjen, og vi trengte et mål til, og utrolig... Skal vi se om vi kan få se en av målskåringene dine her? Hvis vi får flyttet av kameramannen her, så ser vi målet ditt her nå, så der kommer den sniken igjen. Hvordan det å se det igjen? Nei, det utrolig. Da visste jeg jo at Ålringa ledet 3-0, og vi trang virkelig det målet der, så fantastisk. Du har egentlig skutt seriegullet til Trondheim. Ja, vi har innlegg også for å score, så det var mye bra innlegg for å dele målene med resten av laget. Det var skikkelig artig. Gratulerer med dagen, Frode. Tusen takk. Vi snakker med en til som scorer målet I dag. Daniel, du var den som fikk hull på byllen. Ja, det var deilig. Det viktig med å få en scoring der. Nå får lette litt på trykket. Du slitt litt med spilletid og sånn, og så kommer du inn I en sånn kamp fra start, og så knaller hun inn. Ja, så det moro. Det. Jeg fikk beskjed om å komme inn I boksen, og fikk jeg muligheten I dag, så var det bare å prøve. Og så, dette jo litt nytt for deg. Hvordan føles det? Nei, det deilig det å ha 20 000 I ryggen. Det føles ypperlig. Litt mer enn ypperlig, vel? Ja, så det deilig det, ja. Smak på det, du seriemester. Ja, moro det. Hadde du trua hele veien da du hadde vippet som verst der ute? Ja, altså, gutta jævlig gode, og det... Gå bra på gode gutter. Gutta jævlig gode. Det får være siste ordet av Lerkendal I denne omgang. Vi skal gå og finne Ola Bye Riise. Kanskje vi får den først. Ja, kanskje vi skal den først. Ja, vi tar den her da.
teiper vi. Vi har Ola By. Dere klare? Ola By Riise, gratulerer. Ja, vent. Jeg tar sjansen på å si Norges gladeste mann akkurat nå, Ola By. I hvert fall sier jeg snakket mye om å dytte unna følelsene når du skal spille en sånn kamp, men de kommer jo litt i ettertid, så det blir en av Norges lykkeligste akkurat nå. Har du lyst til å grine? Har du lyst til å le? Har du lyst til å hoppe? Hva har du lyst til å gjøre akkurat nå? Jeg har gjort litt av alt ennå, så jeg synes selvfølgelig synd på Vålerenga. Det fantastisk. De klarer å score to mål på slutten der. Det må jo være tidenes avslutning i norsk fotball, og på sett og vis så synes jeg at Vålerenga har vunnet sølv, og vi har vunnet gull. Det farlig å få høy puls uten å drive fysisk aktivitet i tilfelle hvor du har vært i livsfare ved siden her. Jeg skal si en ting, at det har heldigvis vært 2,5 times tur i marka med hunden i dag, så jeg berger godt fysisk. Men dette din siste seriekamp, du har tatt serigull. Det noen du har lyst til å si noe til akkurat nå? Nei, jeg har bare lyst til å si at dere serigullet her har vi tatt sammen, og jeg utrolig glad for at jeg får lov til å være med på det. Gratulerer med dagen, Ola, og lykke til videre. Da må Ola gå og ta imot en velfortjent gullmedalje, og vi skal straks se...